fremtiden. Ja, nå blir det i hvert fall 2 år hvor jeg skal hjelpe Kjetil og Bjørn. Så får vi se etter det om det blir noe mer. Det er klart hvis jeg ser at jeg har et kjempegodt spann igjen, og at jeg har en sponsorpakke som ligger der, da ser jeg ikke det som usannsynlig at jeg kjører dit og dit. Hvis du spør meg akkurat nå, så har jeg ikke lyst til å ha hettet på topp. Nei. Hva vil du gjøre med hvis du skulle deltatt i ditt råd igjen og alle forhold lå til rette for det? Vil du ta den samme typen spann, eller vil du prøve å tenke litt annerledes? Altså, det er fristende å kunne tenke sånn, åh, ok, jeg skal bare ha litt mye større hunder og blitt eldre selv, og jeg må tenke litt sånn og det, men jeg tror nå faktisk fortsatt på det der med at de små lettløpte er de som egner seg best. Og i dag hvor det er hvor global oppvarming og sånne ting er, så kan vi ikke regne med at det blir sånne forhold hvert eneste år. Så, men litt mer styrke i spannet hvis jeg skulle reise igjen, tror jeg. Litt mer styrke? Ja, jeg tror det. Dyrke frem noen, lete etter litt karakterer og... Ja, og litt sånn... Enda litt mer karakter, kanskje. Mm. Altså, det var jo gode dem. Jeg hadde mange ledere som kunne putte mange, flere fram, men det er de som virkelig tar ansvar og virkelig gir deg litt trykk foran deg. Mm. Tenk på sånn som, du hadde jo her Ice og Langbein, som da kanskje de, noen av de viktigste firehjulstrekkerne du hadde i spannet. Når begge disse gikk ut, altså på henholdsvis Nikolai og Idita Rob, hva basen av firehjulstrekkere er egentlig for liten i forhold til de marginene du burde jobbet innenfor? Ja, egentlig ikke. Når jeg dro, så så jeg, slik jeg så det, så hadde jeg ganske mange store hunder egentlig, men jeg hadde mye smått også. Det hadde jeg, så kunne vært kanskje litt mer i andre spål. Sånn vektmessig og styrkemessig. Mm. Så det kunne vært altså, det er tilfeldigheter altså, som gjør at hadde jeg hatt 1600 av Dieter, for eksempel, så hadde det vært helt annet, ikke sant? Det er tilfellig at jeg plutselig spenner Ruby og alt det. Man har sett ut hvordan jeg har jobber. Mm. Viking. Som også er en veldig sterk hund, kompakt hund, full av muskler. Han er vel en av de første som går ut også. Mm. Så det er jo litt sånn tilfellighet her. Mm. Er det noen av hundene i spannet som utmerket seg positivt, og som kanskje overrasket? Bygge er en hund jeg må få lov å si. Han redda Bjørnar i fjor, han redda meg i år, og han var helt upåklagelig hele året. Mm. Og Bruno er en hund som Yngvar lånte meg, som første år jeg kjører, handen etter Bruno. Og helt upåvirket hele veien, og jobbet hele veien, og aldri var sliten. Og Sabena, en langbein AK, var det samme, helt upåvirket, og jobbet hele tiden. Og var en av de få som jobbet inntil måned. Baloo parkerte på Safety i fjor, og det samme gjorde Ivri. Ivri gikk inn som leder fra før Safety inn. Og Baloo gikk inn til mål, prøvde aldri å parkere eller sette seg ned noen ting, og Baloo var den som dro hele spannet helt til det var 1,5 døgn igjen. Og da møtte han kjelleren, altså, men han gjorde den jobben og var den mest hardt arbeidende hunden gjennom hele løpet. Og hvis jeg skal gardere dem, eller den beste hunden, så vil jeg si det var Baloo, altså, som jobbet så hardt hele veien, selv om han ikke holdt inn det siste halvannet øynene. Det var fordi at han dro hele lasset. Sånn som Bruno er jo en mer moderat hund, ikke sant? Så, og samme Sabena, det er sånne hunder som er moderate hele veien, som gjør at de går inn, altså. Men Baloo, han var fantastisk hele veien, altså. Han dro hele lasset. Var på hele tiden. Så det er, hvis jeg skal si noe om det, så var det var Ivrig, var også på hele veien, altså, og gikk som sagt inn til mål. Og som leder, hun overrasket skikkelig. Mm. Og Ivrig var jo en hund som er tynn i utgangspunktet når jeg dro, og fikk også påpakke for at hun var for tynn, men hun spiste og drakk og hele veien. Du fikk påpakken fra... Ja, hun var tynn da jeg startet, det var i fjor, og hun får alltid påpeke om hun er tynn. Mm.
Men så lenge en hund spiser veldig godt det maten gir av for henne, så er det ikke alltid det noe problem. Det er hvis hun ikke spiser. Men, og hun var glad. Hun var oppe hele veien. Mm. Og det var de fire hundene der som virkelig som holdt løpet helt ut. Den beste lederen? Beste lederen er, altså, det var... Beste lederen var Buggy, må jeg si det. Buggy er ikke noe sånn typisk høyre og venstre, han følger et spor, men han holder trøkket hele tiden, alltid stram linje, og... Han, og Rolex var jo også god, altså, så... Men han er litt mer ustabil.